Bing bong, bing bing bong, bing bong, bing bing bong, bing bong. Bing bong, bing bing bong, bing bong, bing bing bong, bing bing. Mari, want to go? Oh, okay. Nei, det var nasty faktisk. Ok, vi går bare ned Oxford Street akkurat nå, fordi vi har vært shoppet, og vi har vært gjennom Primark, which is fucking hell. Men vi stumbled på en Ben's Cookies, og nå skal jeg... Eller disse er allegedly de beste cookiesene I London. Det var veldig god. Det var crisp på utsiden. It was warm. Sjokoladen var smeltet, like... I'll bring you guys some. Yes, it is this one, Mom. Mm. Okay, den cookies her var veldig god. Den var barn, ikke sant? Den var dyrgod. I'm so hungry. De små vetere. Det var chewy. Veldig chewy. Så ja, vi kom til London I dag, guys. Det har vært gøy. Ok, guys. Vi fortsatt I Chinatown. Wow! Jeg bestilte sweet pancakes. Oh my god, look at this. Det en English breakfast. Og Mari, hva betyr det? American breakfast. Jeg vil også disse, men det blir heller disse. Ut, fordi vi har vært her en stund og vi har spist god mat. Ok, ferdig.